Hei, André. Hallo, hallo, Malin. Hallo, hallo. Vi kjenner jo egentlig ikke hverandre, men vi skal sitte her og ha en ja, ganske personlig samtale. Ja. Og noe vi begge har erfaring med, og som vi har blitt friske fra, og som vi synes er veldig viktig med åpenhet rundt, da, nemlig depresjon, angst og psykisk helse. Og du, Emre, du er jo aktuell med en ny bok om temaet. Hvorfor er det viktig for deg å fortelle din historie og refleksjoner rundt nevnte temaer? Det er litt sånn, det er delt i litt flere motiv egentlig der. Men altså, så der tror jeg jeg må starte med liksom selve skrivingen, for det er jo selve skriveprosessen som utløste den boka i seg selv for mange år siden. Men jeg er nødt til å finne en kanal som jeg kunne bli fortrolig med mitt eget følelsesliv på. Mm-hmm. Og jeg var aldri noe spesielt glad i å prate om det. Og det funket dårlig for meg å gå i sånn samtale, sånn tradisjonell samtalebehandling. Mm-hmm. Men jeg har alltid vært glad i å skrive. Ja. Og så fant jeg det at der kan jeg få kanalisert ut følelsene mine uten filter. De er ikke like farlige der på en måte. Mm-hmm. Når jeg får de på papiret. I tillegg så hadde det jo en vanvittig sånn en terapeutisk kraft å skrive, fordi at jeg fikk de litt grann på avstand, og så fikk jeg gått gjennom følelsene mine flere ganger. Ja. Så skrive, kjenne på de, skrive de ned og lese de igjen. Yes, ikke sant? Så du er jo gjerne innom de tre ganger de følelsene i løpet av nok så kort tid. Mm-hmm. Så det var en fin måte, og så har jeg alltid skrivet uten filter, og det er kanskje det viktigste elementet med å skrive. For min del. Det har vært at der har jeg tørt å slippe meg mye mer løs. Ja, men du skrev at du var syk, og lot du noen lese disse tingene, eller tok det en stund før du... Nei, det var det jeg gjorde, ser du. Fordi at altså i 2015, da hadde jeg min siste innleggelse med psykiatrisk avdeling. Mm-hmm. Og da var jeg 3 uker på DPS Solvang. Ja. Og når man er innlagt på sånn døgnplassert... hjem som Solvang over lang tid, så spiller det ikke så mye rolle lenger om det er søndag eller fredag. Så dagene blir egentlig nok så like. Så når jeg fikk besøk, så var det nok så sånn uoversiktlig for meg å fortelle mine nærmeste og de pårørende og sånn, om hva som hadde foregått de siste dagene. Dagene gikk litt inn i hverandre. Så da skrev jeg en nok så detaljert form for dagbok. Mhm. Hvor det rent sånn, jeg gikk gjennom logistikken på huset, hva jeg hadde gjort, men også reflekterte rundt behandling og følelser og ja, det meste. Så når mine nærmeste kom på besøk da, så kunne de sette seg ned 20 minutter og lese gjennom de siste dagene fra den dagboka. Og så kunne de legge den til siden, og så kunne vi prate om det som virkelig betydde noe, i stedet for at det besøket skulle dreie seg om at man gikk gjennom hva som hadde skjedd de siste dagene, sånn rent sånn logistikkmessig. Så det var egentlig sånn, litt sånn praktisk. Samtidig som det var veldig ok for mine nærmeste å lese det, for det var litt sånn avvepnans. Så er det ikke alltid du har lyst til å forklare det gang på gang, hvordan føler du det nå? Det er ikke alltid så lett å skulle svare på det, eller det kan være, så må du kjenne etter, for det er litt sånn der blurry, kanskje. Ja. Det er akkurat det, og spesielt på en sånn plass, for da er du så inn i materien. Mm. Så nok så heavy behandlingsprosess, egentlig. Mm. Sånn, så du blir nok så sliten av det hele den prosessen. Ja. Og så skjønner jeg jo veldig godt at de som kommer på besøk utenifra er veldig, veldig interessert og nysgjerrig på hva som foregår. Så det funker egentlig veldig greit å skrive de, og så har jeg spart på de tekstene oppover igjennom. Mm. Og for et års tid siden så plutselig begynte det å ligne på en bok. Ja. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke? Så her er det både tekster du har skrevet når du var liksom helt der nede, og når du er frisk, og liksom hele prosessen? Ja. Hele prosessen, og den dagboka fra Solvang, den har... fått et eget kapittel i boka, og det kapittelet der er knapt lest korrektur på den. Det er i alle fall ikke lest korrektur i forhold til sånn redaksjonelt innhold, så den er så, hva heter det for noe, han er så intakt i forhold til det som foregikk på den tiden som det er mulig å få det egentlig. For jeg kunne ikke ha skrevet om de følelsene det flere år senere. Det er noe med det. Vi liker jo begge å skrive, forfatter, journalist, og det hjelper å kanalisere ting ut på papiret. Og jeg synes det er bra at du har alt du har skrevet, dagboka og alt, vet du hva? Jo, jeg skrev, når jeg var helt der nede, så jo lenger nede jeg var, jo mer skrev jeg. Ja, det er nok så klassisk. Og fikk penser.
og sånn. Men det som skjedde var at plutselig ble alt slettet. Fra jeg skrev inn på mobilen, lettest tilgjengelig og der og da. Og plutselig var alt vekk. Og da, du kan ikke, som du sier, det er ikke lett å skrive det på nytt igjen når ikke du er der lenger, og du håper at du aldri kommer dit igjen. Men det er litt sånn kjipt, bare for å si. Ja, det er det. Så jeg har lært meg å ha backup på ting etter hvert nå. Men akkurat den dagboken skrev jeg for hånd, og det gjorde jeg før i tida. Jeg likte veldig godt å skrive for hånd. Jeg hadde helt angst i forhold til alt som hadde med sånne elektroniske dippedytter å gjøre. Så jeg fikk automatisk lagret det, sånn rent fysisk. Lurt. Veldig. Jeg hadde det på papir. Men det er klart, det er mange tekster som jeg har skrivet opp for gjennom, som jeg aldri har finnet en, som jeg gjerne skulle ønske jeg finne, men en del har jeg. Ja, det er bra. Men hva slags bok er det? For det er jo din historie. Er det liksom sånn fakta? Vi vet jo at det er over 500 av livet sitt i Norge hvert år, for eksempel. Er det liksom litt sånn rundt det år? Er det noe råd til de som sliter? Eller hva slags bok er det? Ja, det er det. Det er en historie om mitt liv som egentlig starter fra... Det er det som er fint med historie, for ofte så har jo en historie en start, og så har det en slutt, i hvert fall en delvis slutt. Og det har denne boka også. Denne starter med mine første følelser og tanker rundt det å ha litt sånn påtrengende tanker og litt vel mye angst. Og så har jeg liksom skrivet den historien i takt med at jeg har reflektert rundt disse forskjellige temaene. Så det er overhodet ikke noen lærebok, men jeg håper jo mange kan kjenne seg igjen litt i de refleksjonene og betraktningene rundt tema psykisk helse. Og så har jeg vært litt forsiktig med å skrive for mye om sånn faktiske ting. Sant? Jeg har ikke nevnt medisiner for eksempel i den boka. Og det er en del sånn fagterminologi som jeg bevisst ikke har valgt. Det var et tema når jeg diskuterte med et forlag for et år siden om man skulle vie en del av boka til ren som fagterminologi. Ja. Og hvis det kommer flere opplag, så kan det godt være at det er interessant, men i første omgang så var det viktig for meg også for å fortelle en historie som var så genuin for meg som mulig. Så derfor har jeg holdt det litt på avstand akkurat det med fag. Ja. Og så har jeg veldig lyst til å si at heldigvis så er jeg ikke bitter. Vi kan godt komme tilbake litt på det. Men det har gjort det veldig mye enklere for meg å skrive den boka, og forhåpentligvis så vil det bli mye enklere å lese boka også. For vi lever jo i en tid hvor mange som, vi liker veldig sånn populistiske tankegangen, for ting går veldig kjapt, så vi ønsker ofte å ha det gode mot det onde, og en eller annen kamp, og et eller annet sånn dramatikk en eller annen plass. Men så har jeg aldri vært, tilfeldigvis har jeg aldri vært bitter. Og så har jeg heller ikke hatt noe spesielt sånn, hendelse i livet mitt som har gjort at jeg har hatt noen grunn til å være bitter, så det eneste grunn, eneste jeg er bitter på, det er angsten. Så jeg tar ikke oppgjør med noe i den boka i forhold til psykiatri eller NAV eller oppvekst eller noe sånt, så jeg tar oppgjør med angsten da. Men, og det tror jeg mange kan kjenne seg enig i. Ja, men du har jo også skrevet på Facebook-siden din, Endre Thomsen skribent TV-løn, som du kan få litt innblikk i boka her og der også, og da skriver du blant annet at angst har et litt ufortjent dårlig rykte, at den har en funksjon, og hva vil du si litt om det? Ja, det vil jeg gjerne, og det prøver jeg å si til ungdommene som jeg jobber sammen med, men jeg jobber med oppfølging og ettervern av barn som tidligere har bodd på institusjon. Ja. Og så er jeg av og til på noen skoler og holder litt foredrag og sånn, og da er det et veldig viktig tema for meg, fordi at vi må ikke komme dit hvor vi på død og liv skal fjerne angsten. For ofte så er det det vi tenker at det skal være, vi har et sort-hvitt bilde på det, så det finnes, er man lykkelig så skal man ikke ha angst, er man ulykkelig så har man en høy med angst, men angsten er vi helt avhengig av for å overleve. Og jeg tror at våre forfedre hadde enda mer angst enn det vi har, og de som levde før det igjen hadde enda mer angst. Altså, vi er nøyt til å frykte noe i livet for å prestere. Det har noe med hele denne evolusjonen å gjøre, at det kan være sunt å være engstelig. Men jeg tror det kan måles i hvor mye verdi vi legger i engsteligheten vår, om vi trenger behandling eller ikke. Så litt angst tror jeg vi trenger, og psykiater Gunvor Launes inn på DPS Solvang, hun var på en måte litt sånn min mentor, sammen med en psykolog som heter Tor Sunde. De jobbet med tvang, det var det som ble min greie da. Men hun forklarer det egentlig veldig fint, og når hun forklarte dette til meg i 2015, så var det som jeg mistet 90 kilo på skuldrene. For hun sa at du skal ikke bli kvitt angsten din, men du skal måle hvor mye verdi du legger i den, og hvor mye tid du bruker på å pleie den, for det er det som avgjør om du trenger behandling eller ikke. Ikke sant?
Det er vel selve definisjonen nå, både depresjon og angst, det kan gå litt i hverandre. Man får gjerne litt av begge deler, kanskje mer enn andre, og så videre. Men det er det der når det... Og mørket vil jo alltid være der, og angst vil være der. Men det er når det overskygger livet ditt, og påvirker liksom alt med jobb og relasjoner, og det liksom bare overskygger og blir for vanskelig og for mye. Men hvordan... Merker du at det ble for mye da? Når visste du at du måtte få hjelp? Eller at det var... Jeg hadde heldigvis veldig nære folk rundt meg som hadde øynene oppe. Så når jeg ikke ønsket det selv, så tok de grep. Men det skjedde noe når angsten utviklet seg til depresjon. Og det er jo to nok så vidt forskjellige ting. Og det er jo litt, jeg er litt nok så opptatt av det, at så lenge man er i en eller annen form for engstelse eller frykt, så er man tross alt i livet, og da er man i en eller annen kamp. Og den kampen der, den skal vi ikke undervurdere, for den sier noe om at vi har en indre drive, og så må vi kanalisere den ut til at vi kan få litt utbytte igjen annen. Men når den glir over i en form for depresjon, og likegyldigheten kommer, jeg er veldig, veldig redd for det med likegyldighet, og det med å ikke orke å forholde seg til noe lenger. Og det var det som skjedde med meg, at den angsten sklei over i en eller annen sånn likegyldighet over lang tid. Og da mistet jeg mer og mer verdi for hvert minutt som gikk. Og til slutt så følte jeg rett og slett ikke jeg hadde noe særlig sånn eksistensiell verdi. Snarere tvert imot. Jeg tenkte at nå er det det beste for absolutt alle rundt meg hvis ikke jeg eksisterer mer. Og den følelsen tror jeg veldig mange har i løpet av livet. Og jeg tror ikke vi skal bli kvitt den heller, for den gjør jo noe med oss. Men det er jo klart at hvis den overskygger alt annet, hvis den gjør at det går ut over familielivet og jobb og ting som dette her, så tror jeg man definitivt burde behandle det. Og da har man kommet såpass langt at kanskje man trenger hjelp av noen andre enn seg selv. Ja. Men nå, den boka du skriver, det kan jo, jeg tenker det kan hjelpe andre for å forstå at ikke de er alene med ting, og det kan hjelpe å lese eller snakke med andre som har kjent litt på disse følelsene. Men hadde du noen å snakke med, eller som hadde opplevd litt sånne ting, hjalp det deg på en måte? Nei, jeg hadde ikke det. Og så var det nok, jeg tror kanskje på den måten der, sant, å vokse opp på begynnelsen av 90-tallet, det var nok hakket mer lukket enn det er nå. Ikke sant? Men jeg hadde heldigvis noen som ikke aksepterte at jeg ikke ønsket å leve mer. Og det blir jeg nok så forarget over når jeg hører folk som, det er noen sånn klisjé som ofte går igjen, og det har jeg hørt i skolevesenet også, at det han vil ikke ha hjelp, for eksempel. Det kan ikke nytte, for han vil ikke. Eller det kan ikke nytte, for hun vil ikke. Du må ville det selv. Og, ja. og det er for så vidt greit nok det, og det hjelper veldig på vei hvis de vil det selv. Ja. Men det essensielle spørsmålet er jo, ok, hva da? Hva da hvis ikke de vil ha hjelp? Skal vi la de dø da? For da har vi jo gitt opp. Og det tror jeg er veldig viktig i forbindelse med året, altså den verdensland for psykisk helse nå i 2020, der er tema spør mer. Og det tror jeg faktisk er et veldig bra tema, for vi må spørre til og med når ikke andre vil svare. Og så må vi bare spørre igjen og spørre mer. Vi må ikke akseptere at folk tar ansvar for sitt eget liv hvis ikke de er i stand til å ta ansvar for sitt eget liv. Det er sant. Da er i en periode som må vi, så jeg hadde jo heldigvis en samboer da i 2015 som sa at ja, men dette kan ikke du ta ansvar for. Sånn, nå må du bare gjøre som jeg sier. Jeg tror nok mange pårørende synes det er vanskelig å spørre, og for de vet ikke hvordan de skal gjøre det, eller om de kan trigge noe, eller om de kan, at det er vanskelig å vite, og spesielt når ikke man har opplevd det selv, da, det der å være helt innsauset nede i det der mørket. Og det kan, tenker jeg for oss da, og alle, det er jo mange som har opplevd depresjon og sånn, at det gjør oss kanskje bedre rustet til å forstå andre da, sånn som du som jobber med det du gjør, og at det, jeg føler i hvert fall før og etter, det er liksom før etter depresjonen, at jeg forstår noe ikke jeg forstod før, på en måte. Fordi det hørte så veldig, det hørte så voldsomt eller fremmed ut. Jeg husker jeg elsker å lese liksom mørk litteratur, og Bjørnebo for eksempel i Blåmann beskriver han dette her med trøsten i at han kan ta liv av seg, ikke sant, og tenke litt sånn, ja, forandre litt på hvordan måten han vil gjøre det på, og så synes jeg det hørte så, jeg elsker bøkene, men det hørte så fremmed ut, men jeg forstår det jo nå etterpå, og det minner meg jo på titlen din da, titlen på boka di, Jeg lever ikke på mandag,
Som du selv sier, så høres det dramatisk ut, men det ble et trøstende mantra for deg. Ja, ja. Det var et mantra som jeg fortalte meg selv oftere og oftere og oftere. Og jeg skrev en del om det i boka, og jeg kan huske når jeg var sånn 12-13 år gammel og jeg gikk hjem fra ungdomsskolen, og var veldig usikker på hvordan jeg hadde gjort det på en prøve. Mm. Og så slo det meg da at ja, men det er ikke så farlig, for jeg kan jo bare dø. Ja. Og det tror jeg veldig mange tenker i løpet av livet, når de går gjennom en eller annen form for sorg eller kjærlighetsbrudd eller et eller annet sånt, at akkurat nå så hadde det passet veldig bra hvis det ikke hadde eksistert. Mm. Men det er klart at når denne tanken kommer oftere og oftere, og den trøsten, for det var den ultimate trøst, og den grep jeg til meg hver eneste gang jeg møtte noe som helst av motstand. Og til slutt så tok jeg tag i den for de minste ting. Mm. Jeg tenkte at hvis ikke jeg får til denne handleturen og forhandler inn dette her melk og brød, så gjør ikke det noe, for jeg skal dø allikevel. Ja. Så det ble den ultimate trøsten, så ble det sånn et daglig, nærmest et daglig mantra. Og til slutt så var hjernen såpass innforstått med det at ja, jeg kommer ikke til å leve til mandag, så det er ingen grunn til at jeg skal glede meg. Jeg skapte ingen som helst form for fallhøyde. Jeg gikk i 20 år uten å glede meg til ferie, uten å glede meg til noe som skulle komme i fremtiden, for jeg var nok så overbevist med at jeg levde ikke da allikevel. Og det er klart det er nok så trygt og fint å ha den følelsen på en måte, for dette, da er fallhøyden absolutt lik null. Problemet er jo det at det er jo ingen rom for utvikling. Nei, ikke sant. Det er trist med å bare miste gleden med ting, og det der apatiske som du sier, og nei, uff, depresjon er skummelt. Og jeg synes det er vanskelig å snakke om depresjon uten å komme inn på sånne bilder og metaforer som man kan kanskje tenke er klisjé og sånn, men jeg vil beskrive det der dypeste depresjonen som å ligge, jeg følte at jeg lå på bunnen av et dypt mørkt hav, på havbunnen, sånn der grumset uoversiktlig vann uten å ane hvordan du skulle komme opp igjen, og uten noe glimt av lys der oppe i det hele tatt, ikke sant? Og så jeg husker bare at jeg ble sykmeldt av legen og kom hjem og tenkte, ja, nå har jeg ro til å bli frisk, men hvordan i verden gjør det? Jeg tenkte bare, jeg aner ikke hvordan jeg skal komme opp igjen. Det er skummelt å ligge der nede alene, altså. Ja, det er det. Og det virker så enkelt når man ligger der og så betrakter verden ut forbi som går videre på sine skinner. Mm. Og spesielt nå i disse sosiale medietider, hvor vi hele tiden får impulser fra hvordan dette livet egentlig burde se ut. Mm. Og så greier man ikke helt å kjenne seg igjen i det selv. Og jeg tror vi skal være veldig bevisst på det der, at de enkle løsningene, Søren Kierkegaard sa det veldig bra for 160 år siden i den hjelpekunsten han skrev den. Mm. At først må du finne mennesket der hvor mennesket er. Og så må du behandle det derifra. For hvis ikke du gjør det, så blir det bare sånn mervitenhet. Sånn ovenfra ned syn på det. Og det må vi gjøre i forhold til oss selv. Så vi må finne oss selv der vi er. Så kan vi godt si til oss selv at det eneste som hjelper er å gå ut og gå tur og få på seg joggeskoene, eller finne en fjelltopp, eller ut og kajakpadle. Ja. Vi må være i posisjon til å gjøre det. Det er ikke alltid man klarer det. Nei, og da føler man seg egentlig ekstra dårlig, fordi at det er så enkelt. Sånn, jeg får ikke en gang til å gå ut og labbe. Da føler jeg nok så verdiløst til slutt. Og så tror jeg skammen også er veldig avgjørende for det, for man skammer seg, og man føler seg egoistisk i forhold til menneskene rundt. Når man ligger der og ikke klarer å reise seg fra senga. Ja, jeg tenkte på det. Det er en sånn stemme som jeg er usikker på. Er det en sånn kommentartroll, eller er det min egen stemme som jeg er redd for at andre skal tenke det om meg? Eller, det er liksom det der med, du er født i verdens rikeste land, du har det så godt, du har alt, du har venner og familie som er glad i deg, og alligevel ligger du der i selvmedlidenhet og synes synd på deg selv. Altså, hvor kommer den stemmen ifra? For det er jo ingen som har sagt det til meg, men alligevel, det er en sånn redsel for at folk, det er noen usynlige sykdommer, ikke sant? Du vet aldri om folk egentlig forstår, eller om de tror at du ikke kjenner på det du gjør. Jeg vet ikke, det er så vanskelig å forklare. Men så vet du jo så godt at det kommer innenfra. Det har ikke noe med de ytre faktorene at du er født i Norge eller, altså, å gjøre det. Det kommer innenfra, og jeg føler en sånn gryte med uro som bare putrer i magen og kan koke seg opp noe veldig, eller så kan det føles en lett, tilbake til metafor, elektrisk støt som går gjennom kroppen av sånn uro. Det er så tydelig det kommer innenfra. Selvfølgelig kan det trigge seg ytre ting, men jeg vet ikke, men har du kjent noe på det der, du var inne på det der
stemmen innenfra, eller kommentatrollen, eller hva det er for noe som forteller deg at det kjerper, liksom. Ja, det har jeg tenkt på veldig mange ganger. Mm. Og de senere årene så kan jeg liksom sitte litt på tribunen i mitt eget liv, føler jeg, så ser jeg inn i det på en litt annen måte med litt nye øyne. Mm. Og jeg har kommet frem til det, at jeg tror at vi av natur har behov for å bekymre oss. Det ligger litt i instinktene våre, som det gjør oss veldig mange andre dyr. Mm. Og hvis en ser på sånn en Maslows behovspyramide, husker vi var innom på videregående når jeg gikk der, den tror jeg ikke gjelder for oss nordmenn lenger, fordi at både de primærbehovene og sekundærbehovene, de er dekt for lenge siden. Mm. Vi trenger ikke å gjøre noen ting for å få tilfredsstilt de behovene. Så vi starter egentlig tidligere på sånn selvrealisering. Og det ser jeg ungene nå, de tidligere skal de starte på sånn selvrealisering. Men så tror jeg at vi instinktivt trenger å bekymre oss. Vi har et vanvittig behov for det. Og hvis man da fjerner sånne eksistensielle bekymringer, når jeg gifter meg i Kenya, og der ser jeg jo at det fremdeles så har de noen sånne eksistensielle behov som de har nøyt å bekymre seg for. Mm. Det tror jeg er veldig sunt. For når de får dekket de behovene, så kjenner de på en daglig mestringsfølelse at de faktisk har en verdi for andre. Men den verdien tror jeg vi må leide lenger og lenger etter. For vi har effektivisert samfunnet vårt så til de grader som gjør at til slutt så mister vi nesten litt sånn eksistensiell verdi. Ja. Jeg tenkte veldig ofte at ja, men hvis jeg dør, så er det jo forferdelig trist for de nærmeste og pårørende og sånn. Det er jo trist. Men sånn for evolusjonen og sånn for at samfunnet skal utvikle seg videre, så er det nok så enkelt å erstatte. Ja. Ikke sant? For jeg trenger ikke å bære ved eller hente vann til min far eller min mor for at de skal overleve. Ikke sant? Altså, alle disse tingene er dekt fra før. Så jeg spurte hos svigerinna mi, hun er 17 år. Så midt i denne koronatiden, så spurte jeg henne om hun syntes det var vanskelig å komme til landsbygda. I Kenya. Og om det var kjedelig, liksom, for der er det relativt primitivt. Ja. Så sier hun ja, hun synes det var forferdelig kjedelig, for det var så lite å finne på. Men samtidig så var den eneste plassen hun følte en reell verdi, det var når hun var på landsbygda. Ja. For den rollen hun hadde der ute, den var ekte. Altså, hun måtte fungere for at familien skulle fungere. Mm. Og det har jeg tenkt på mange ganger, for jeg er en sønn på 14 år. Og han kan ikke gjøre noen ting for meg, for at jeg skal eksistere. Annet enn at han må holde seg under trøbbel. Ja. Da blir jeg veldig glad og fornøyd. Jeg bekymrer meg for det. Mm. Men han kan ikke... Så han sliter jo med å finne arena hvor han føler en ordentlig, ektefølt verdi. Mm. Og da tror jeg det er en oppmerkelse, for bekymringene må vi ha med oss. Vi må bekymre oss for noe. Men når ikke vi skal bekymre oss for eksistensielle ting, så begynner vi å bekymre oss for ting som ikke har noe å bety. Ja. Og det tror jeg blir problematisk for mange ungdommer. De legger all fokus på bekymring som ikke gjelder. Du ser jo dette, du jobber med ungdommer. Men hvordan ser du på fremtiden da for disse? Hva kan vi gjøre for at de skal føle verdi og mening med livet og få en sunn psykisk helse? Har du noen tanker rundt det? Jeg tror ikke vi skal være så redde for å snakke om det. I alle fall ikke i fredstid. Mm. Jeg skjønner at det kan være kleint å snakke når det stormer. For man er redd, som du var inne på innledningsvis, at kan dette trigge noe eller et eller annet. Det tror jeg ingenting på. Jeg tror det er litt sånn som med sorg, at vi er så dårlig trent på å takle det, at hvis vi vet at folk er i sorg, så gjør vi det vi kan for ikke støte på dem på butikken, eller ta en lang omvei med møte i skauen. For vi ønsker ikke å belaste dem. Så er det vanskelig, ja. Og så er det det stikk motsatte som egentlig skjer. De føler seg mer og mer avvist. Mm. Så jeg tror at det lureste er at vi etablerer en eller annen som har organisert åpenheten. Nå ser jeg jo livsmestring er på vei inn i skolen. Mm. Det er jo utrolig bra. Mm. Fordi vi må avvepne det litt. Vi må ikke gjøre det så utrolig farlig. Altså, livet er tøft, og det skal være tøft. Og vi lever i en verden som er bevegelse hele tiden. Mm. Så det at det kommer inn i skolen, det har jeg veldig tro på. Ja. Og det der da med, du sier vi er i bevegelse hele tiden, livet er autentisk, og det er jo gjerne nå, sånn at når man er helt der nede, så jeg husker jo selv, det kan virke bare helt umulig, og du tror aldri du kommer tilbake, altså man kommer jo ikke helt tilbake til det man var før depresjonen heller, for man har jo en ny innsikt, og man kjenner på litt nye ting, men samtidig man kan være frisk, men det å bli frisk da, det kan føles så, urealistisk når man er der nede, men
så er det så godt å se at man faktisk kan bli det, sånn som vi kan kjenne at man faktisk kan kjenne glede igjen da. At man kan ta inn over seg glede igjen, for det kan man jo ikke når man er der nede. Man liksom, ingenting betyr noe, og, men det å faktisk kunne ta inn over seg fine ting og i det hele tatt igjen, det er utrolig godt da. Og hjernen kan jo utvikles gjennom hele livet, så det er jo aldri håpløst egentlig. Det er ikke håpløst i det hele tatt. Og depresjon er veldig skummel. Jeg hadde 20 år cirka med sånn 2-3 moderat til alvorlig depresjon hvert år, som bare kom på rundgang. Og så var jeg sånn i evig jakt etter å finne ut av hva som var årsaken til dette. Og det er nok så arrogant egentlig å si, men jeg har skrevet om det i boka, så jeg tør å si det likevel. Men jeg hadde veldig ofte så lå jeg og nærmest ba om at jeg skulle ønske at det hadde skjedd med en eller annen traumatisk hendelse i løpet av livet, som kunne forklare hvorfor jeg hadde det som jeg hadde det. Og så kunne jeg riste ut den. Det er jo forferdelig arrogant sagt mot de som faktisk har opplevd en traumatisk hendelse. Men jeg var så gira på å finne en eller annen årsak til disse depresjonene mine. Så jeg brannslukket depresjonene i 20 år, og til slutt så slo jeg meg til ro med at ja, men det er bare en del av livet mitt. De depresjonene får komme og gå. De fant ingen diagnose som liksom pinpointet hva som var problemet. Helt fram til 2015, når jeg plutselig begynte å ta tag i symptomene i stedet for selve depresjonen. Og da skjedde det noe. Ja. Når jeg fikk bukt med disse symptomene, så forsvant jo depresjonen på helt magisk vis. Ja, men fortell litt om det. For du gikk jo fra at du skulle jo dø i Mandalselva, tenkte du. Så gikk du over til behandling på DPS Solvang, og så er du her du er i dag, og kan hjelpe andre å fortelle om din historie. Sånn kort reiser fra altså bunnpunktet da, det der med at du skulle dø i Mandalselva, vil jeg begynne med det, og så hva slags behandling som hjalp deg faktisk? Ja. Jeg forsøkte å ta mitt liv i Mandalselva i 2008. Tilfeldigvis, og det angrer jeg nok så mye på, jeg var ikke så klar i tankegangen akkurat der og da, men det var jo på min mor sin bursdag. Nei, uffa meg, ja. Ja, sant? Utrolig dårlig timing allerede der. Og så fikk jeg behandlingen ble lagt inn på akuttpsykiatrisk, for selvmordsfaren var stor. Og så fikk jeg slukket den brannen som pågikk da, og så dro jeg ut, og så dro jeg inn i nye typer sånn, DPS-samtaler, med litt sånn ujevne mellomrom. Jeg avsluttet behandlingen gang etter gang. Jo bedre jeg følte meg, jo mindre gikk jeg til behandling. Det er nok så klassisk. Og så kom disse depresjonene igjen, og så ble det ny brannslukking. Helt fram til 2015. Og da var det så ille at jeg var helt overbevist på at jeg hadde svært kort tid igjen å leve. Så da ble jeg lagt inn, ble søkt inn på DPS Solvang. Med en tilfeldighet, for jeg skulle egentlig blitt lagt inn på DPS Strømme, for meg i Mandal Sogne til Strømme. Men der jobbet min mor, så jeg kunne ikke bli lagt inn der. Nettopp. Ja. Så de fant en sengepost her med på avdeling 4 på DPS Solvang. Og intensjonen var da at jeg skulle gå inn der, og så skulle jeg få landa denne brannen som var satt i gang der og da. Og jeg hadde ingen ambisjon om at jeg skulle på en måte bli frisk. Jeg skulle bare bli frisk nok til å kunne leve videre med disse depresjonene. Og så riste av med den depresjonen som jeg var inne i. Men etter et par dager da, så kom det inn en psykiatrisk sykepleier på rommet mitt. Og tilfeldigvis er avdeling 4 på Solvang en av svært få avdelinger i hele landet som behandler tvangslidelse. Og det var rent tilfeldig at jeg havnet der, for det var bare ledig seng der. Så sier hun psykiatriske sykepleieren, så spør hun meg om jeg noensinne har blitt utredet for tvang. Og så sier jeg nei, det har jeg ikke, og det var jeg veldig lite gira på å ha. Jeg husker følelsen at dette, jeg orker ikke noe tvangslidelse nå. Men er det tvangslidelse, fortell hva det er for noe? Ja, så sier jo det at jeg tenkte jo umiddelbart at min kunnskap om tvang, det gikk på bakteriefobi, vasketvang, altså sånn klassiske ting med å sjekke kaffetrakteren, ja, sjekke lås og sånn. Og jeg kjente meg ikke helt igjen i den beskrivelsen. Men så sier hun at du har nok så mange symptomer på tvang, altså det de kaller for sånn mental bekreftelsestvang, eller mental tvang, påtrengende tanke. Ja. Påtrengende tanke, og da plutselig begynte jeg å kjenne meg igjen. For gjennom mange år så hadde jeg var utrolig engstelig for hva andre mennesker mente om min eksistens. Jeg var vanvittig opptatt av å få bekreftelse, så var det ikke så nøye alltid om de likte meg eller ikke. Men jeg måtte være utrolig, jeg var utrolig jakt etter å få andre sin bekreftelse på hvordan de opplevde meg som person.
jeg stolte ikke på mine egne følelser i forhold til det, og jeg stolte selvfølgelig ikke på folk når de snakket til meg, for folk er høflige av natur. Mm. Så etter hvert så brukte jeg vanvittig mye tid på å få tag i disse bekreftelsene. Så et eksempel er for eksempel at når jeg drev konsertscener og sånn, så kunne ikke jeg spørre folk direkte hvordan de hadde opplevd det å være på konsert som jeg hadde arrangert. Men jeg måtte gjerne stille meg bak denne bygningen umiddelbart etter konserten var ferdig, så måtte jeg overhøre samtalen som var helt upåvirket av min tilstedeværelse. Ja. Og da falt brikkene litt på plass, for da spurte de, ja, men hvor mye tid bruker du på det? Mm. For det med å søke bekreftelse, det tror jeg alle mennesker i hele verden har. Men det høres ut som du bruker mye tid på dette, sier det. Og så målte de dette nok så sånn, for der kan de måle hvor mye tid du bruker på å pleie disse påtrengende tankene. Og så fant jeg ut at jeg lå mellom 12 og 16 timer i døgnet. Og så pleier disse påtrengende tankene. Og da sier de at ja, men da bør du behandles, fordi du kan ikke jobbe ved siden av. Så du har mer enn nok jobb med bare det. Men klarer jeg å få dette ned i 2 timer om dagen, så er det helt greit. Og det er derfor jeg sier at vi må ikke bli kvitt angsten, det er ikke det som er målet. Men vi må få ned på et levelig nivå. For 2 timer om dagen, og det er jo egentlig nok så lenge, men også heavy angst, vil de fleste føle. Men det skal vi kunne takle. Vi skal takle, ha det nok så kjipt opp til 2 timer om dagen. Så derfor gikk jeg inn i et sånt behandlingsløp på Solvang, hvor de kartla denne angsten og den tvangen. Og jeg så jo litt på det selv, for jeg var innlagt 21 dager på Solvang, og jeg gikk 21 ture rundt Bånekjøen, og jeg gikk til venstre hver eneste gang. Mm. Og hvis jeg gikk foran scenen på vei ned til DPS, så, eller ikke kunne huske om jeg hadde gått foran eller bak scenen, så måtte jeg diskvalifisere den turen, og så måtte jeg gå en tur til. Så jeg skjønte jo at jeg hadde en... Hæ? Scenen i Ravndalen, eller hvilken scene? Scenen i Ravndalen, ja, på vei ned fra Bånekjøen. Ja. Og da skjønte jeg jo at jeg hadde en del sånne ritualer som jeg gjorde, så var det nok så påtrengende seg. Og det i seg selv å gå til venstre rundt Bånekjøen, altså det er jo ikke noe problem. Det er jo ikke noe sånn at det er jo bare å gjøre det da, hvis det blir for ille å gå til høyre. For det i seg selv skaper jo ikke noe issues. Problemet er jo at du har latt noe helt annet kontrollere dine valg i livet. For jeg tenkte jo at hvis ikke jeg engang kan ta ansvar for den avtalen jeg har lavet med meg selv om å gå til venstre rundt Bånekjøen, hvordan skal jeg ta ansvar for et barn? Og da ble det nok så ille etter hvert. Så jeg var ekstremt heldig, og de sa det til meg at hvis det er sånn at disse påtrengende tankene er så kraftige som det de tror, så skal du ikke se vekk ifra at det er de som utløser depresjonene dine. Mm. For to av tre tvangslidende mennesker, de utvikler moderat alvorlig depresjon en eller flere ganger i løpet av livet sitt. Mm. Så jeg kom inn på et 3 ukers eksponeringskurs på DPS. Og der har jeg skrivet et kapittel om i boka. Ja. Det var heavy eksponering, men bank i bordet siden jeg gjennomførte det i juni 2015, så har jeg ikke hatt noen symptom på depresjon, og jeg har heller ikke brukt noen medisiner. Men eksponering, handler det om å eksponere det til behandler eller samtaler, eller hva lå i den eksponeringen? Det kurset. Ja, det er nok så fascinerende behandlingsform. Det handler om å eksponere følelsene sine for så mye frykt som du bare kan forestille deg å ha. Ja, nettopp, ja. For å stå i den følelsen til den følelsen går over. Mm. For det som er interessant med fryktfølelsen og følelsen av redsel og sånn, det er at det er kanskje en av de mest brutale følelsene vi har i kroppen. Men det er også en av de følelsene som har dårlig kondisjon. Ja. Så det er veldig begrenset hvor lenge du klarer å være redd om gangen. Så hele øvelsene gikk på å stå i frykten frem til den frykten falt ned på et nivå som var levelig og ble erstattet en annen følelse. Og jeg husker psykologen fortalte meg, han ga et fint bilde på det. Hvis du får beskjed om at du skal synge Ja, vi elsker på Sør Arena for eksempel, foran 15.000 tilskuere, a cappella, ja, så vil de fleste bli nok så nervøse bare av tanken på det. Mm. Og til og med profesjonelle solister vil ha problemer med den tanken. Men hvis du da får beskjed om å gjøre det 8 timer i strekk, ja, hvor lang tid tror du det tar før den redselen er startet med en annen følelse? Er det tall på dette her? Ja, det er sant. Vi har målt det litt. Ja. Men de mener jo at det er kanskje 15 minutter, maks. Ja. Mm. Så det betyr at du har 7 timer og 3 kvarter igjen. Så er jo det som er interessant da, det er jo hvilken følelse er det den redselen blir erstattet med.
Og i den forbindelse, altså, så kan det godt være at det er kjedsomhet, for eksempel. Eller at du blir sliten, eller mestringsfølelse, eller? Ja, for det er klart, fryktfølelsen, den er veldig brutal. Kjedsomhetsfølelsen, eller den følelsen av å bli lei, den er jo på en måte helt andre enden av skalaen. For den fryktfølelsen er jo ekstremt aktivert. Men den leihetsfølelsen, den er jo, altså jeg tror publikum også vil ha kjede seg etter hvert. Og så vil man ha tatt til seg de impulsene fra publikum. Ja. Og så er det plutselig ikke så farlig, du er bare dritlei. Etter en time så er du garantert møkklei. Ja. Da er det ikke frykten som regjerer. Og da handler det om å gå rett ut i en ny type øvelse, som jeg holdt på med dette i 3 uker. Hvor jeg fikk eksponert mine følelser på det absolutt ydderste. Og jeg har skrivet en del om det i bordet. Jeg har skrivet et eget kapittel om de øvelsene vi gjorde. Og vi gjorde blant annet en øvelse hvor vi gikk på meny på Sørlandssenteret. Og hvis man har litt sånn sosial angst for å gå og handle i butikker og stå i kø og sånne type ting, så er jo meny på Sørlandssenteret kanskje Europas jævligste butikk. For det er jo, for det første er det jo på et lukket senter. Og så er det jo alltid folk der. Og så er det mye å forholde seg til. Så jeg gikk der sammen med psykologen min, og så gikk han et par meter bak. Så forteller han meg at nå må du ta alle varene du kan oppi denne handlekorva. Så må du ha litt meieriprodukter og noen planter litt forskjellig, og så gønn på. Og i tillegg så hadde jeg lært meg å hyperventilere på forhånd, for det var en del av øvelsen da. Ja. Så jeg gikk på doen og hyperventilerte, så jeg var jo helt blå i skallen og svetta når jeg kom inn på meny. Og så hadde jeg fulgt opp en kolossalt svær vogn, og så sier han, og så finner du den køa med mest trafikke. Ja. Gjerne der hvor det står noen gamle damer og sånn, for jeg har alltid vært litt engstelig for å stå i kø. For der har jeg fått det som tabutanke, at jeg tenkte hvis jeg nå hadde tatt en albu, og så hadde jeg kjørt den rett i bakhodet på den gamle damer som sto bak meg. Ja, ikke sant. Litt sånn katastrofetanke. Ja. Så fant jeg den køa da, og så husker jeg fremdeles summen. Hun biper gjennom alle varene, det var 1742 kroner i planter, meieriprodukter, alt mulig. Ja. Og så skulle jeg svare umiddelbart at jeg vil ikke ha de varene allikevel. Oi, du skulle det også, ja. Herlig land, ja. Og så skal du ikke beklage det. Nei. Fordi at da trøster du bare angsten din, for da søker du en bekreftelse på at det faktisk går greit. Ja, ikke sant? Og det var grunnen til at jeg måtte ta med meieriprodukter, planter og sånn, for han skjønte jo at disse varene må kjapt ut igjen i butikken. Ja. Men så hun som satt i kassa ble jo faktisk litt berørt av denne handleopplevelsen min. Hvordan reagerte hun? Men hun ble irritert. Ja. Selvfølgelig. Så ja. Hun spurte meg om jeg i det minste kunne sette varene opp i noen poser så de kunne bære de kjapt ut i butikken igjen. Ja. Så sier jeg, ja, det kan jeg gjøre. Og så gjorde jeg det. Og de første 20 minutterne etterpå denne handleopplevelsen så hadde jeg ekstremt lyst til å reise tilbake igjen til hun og så bare legge alle kortene på bordet og beklage veldig. For i løpet av de 20 minutterne så var jeg overbevist på at nå har jeg ødelagt hos henne da. Og så kan det godt være hun er en mann hjemme. Og så begynner de å krangle når hun kommer hjem, fordi jeg satt henne helt ut. Så hun mistet fokus. Og så krangler de, og så har de gjerne et barn. Og så blir det en krangel i forhold til det barnet, og så blir det en barnetvist og en rettsak, og så mister hun kanskje omsorgen for det barnet. Du tenkte så langt, ja. Ja. Og det går i løpet av et nanosekund. De katastrofetankene. Men når du står i den følelsen, ja. Så tar det, det tok kanskje 20 minutter da, ja. Hvor jeg begynte å tenke på andre ting. Og så var det rett videre, og så var det forgirt opp angsten igjen. Og så holdt jeg på sånn i 3 uker. Og det har på en måte, og jeg holder på sånn fremdeles, og dette Zoom-møtet vi har nå, det er jo en eksponeringsøvelse som han psykologen ville vært nok så fornøyd med. Ja. Og dette er min nye medisin da, det er å utsette meg selv for eksponeringsterapi. Hva er det med det for deg selv? Det har jeg tenkt å gjøre for resten av mitt liv. Ja, og nå blir det ikke det ordentlig på de øvelsene. Så nå kjenner jeg at angsten avtar mer og mer, og jeg har mer og mer kontroll på den. For det er klart at angsten kommer jo når vi minst ønsker den. Og når det passer dårligst. Han er veldig sleip sånn, for han kommer jo aldri når vi har fullt av overskudd. Og det er veldig sjeldent han kommer når vi ligger med svømmebassenget på et hotell i Kenya. Og har det fint. Det er veldig sjeldent han kommer da, men han kommer i presset situasjoner, i stresset situasjoner. Men nå har jeg altså kommet såpass langt, bank i bordet, at jeg kan si til angsten at vet du hva, det passer veldig dårlig, for nå står jeg i kø på Rema, og jeg må liksom gjennomføre dette. Så du kan ikke komme nå, men du kan komme i kveld klokka 9:30. Ja, ikke sant. Du inviterer han tilbake bare på et annet tidspunkt. Yes. Og da kommer han aldri. Han kommer jo ikke klokka 10, gjør han det. Han kommer aldri når du inviterer han. Nei, han gjør jo ikke det. Nei. Så jeg føler på mange måter, det er egentlig et sånn fint bilde på det, at jeg har fått tatt litt kontrollen over den.
Men det krever masse trening, og de har veldig gode resultater på eksponeringsterapi. Altså 70% av de som gjennomgår den behandlingen, de blir friske, uavhengig om de har vært syke i 4 dager eller i 40 år. Så vet de ikke helt hvorfor de 30 siste prosentene ikke gjør det, men det kan ha noe med noen kjemiske forbindelser å gjøre, og så kan det ha noe med motivasjon. Du må være ekstremt motivert for å gjennomføre disse oppdragene. For hvis ikke, så ender du bare opp med å trøste angsten. Hvis ikke du gjør det 100%. Hvis jeg for eksempel hadde sagt, jeg skal gjøre det, men jeg skal ikke si det til henne i kassa, for eksempel. Det får ikke jeg til. Da har plutselig angsten fått kontroll igjen, og så sier jeg til meg selv at det kunne tross alt vært verre. Så derfor gjør de disse øvelsene, de drar de så langt, at du har fullstendig kontroll over angsten til slutt. Det høres veldig heftig og ganske utmattende ut. Men, det er ekstremt utmattende. Men jeg ser at det kan funke bra, ja. Men så er det det å komme inn i riktig behandling, og jeg tenker mange, selv i hvert fall så visste ikke jeg at jeg var deprimert, men da var det du også, hadde jo noen av dine nærmeste, jeg hadde en venninne som plutselig satt seg ned og sa, du, Mailen, er du deprimert, har du sjekket om du er det? Og da ble jeg sånn overrasket, for jeg tenkte at deprimert, da sitter du hjemme og griner da liksom, jeg gjør jo ikke det, men det er jo mer litt mot, at du blir, får det der teppet, at du forandrer litt personlighet og blir litt sånn apatisk og alt det der. Men så det tar jo gjerne en stund før man skjønner kanskje at man er der og trenger hjelp. Men har du noen råd til de som kjenner litt på sånne ting og ikke helt vet hva de skal gjøre? For meg var det en veldig milepæl å skulle gå til lege med dette, for eksempel, for det er så usynlig, det er så blurry, jeg vet ikke, og så forandrer det seg jo litt hele tiden, plutselig føler jeg litt bedre og så er du der igjen, og så det kan ja. Være litt vanskelig å komme inn i rett behandling, og liksom bare vedkjenne for seg selv, og så skal i tillegg legen få deg dit og alt dette her. Absolutt, og for min egen del så tror jeg aldri i løpet av de 20 årene med, jeg tipper jeg hadde mellom 50 og 60 nok så moderat til alvorlige depresjoner i løpet av 20 år. Men jeg anså aldri de som depresjoner. Nei. Mens jeg hadde det. Jeg anså bare at det var bare sånn livet mitt var. Det var bare sånn jeg var. Så jeg var egentlig nok så misfornøyd med meg selv, for jeg fikk ikke til ting. Ja. Men jeg tenkte jo bare at ja, det er sånn mitt liv er bare. Så, og det tror jeg veldig mange kjenner på. Jeg tror ikke det er mange som ligger hjemme og tenker at akkurat nå er jeg deprimert. Nei. Hvis de har kommet dit, så tenker jeg det er veldig bra. For da må de bare få tatt en telefon og sagt at nå er jeg faktisk deprimert. Nå, hadde jeg blitt deprimert nå, så ville jeg nok kjent igjen den. Så nå vil jeg kunne tatt en telefon, så nå er det et eller annet på gang her som jeg ikke helt forstår. Men jeg tror vi kan gjøre noen sånne øvelser med oss selv. Jeg har veldig tro på sånn motiverende intervju med seg selv. Ja. At vi stiller oss selv noen sånne litt sånn eksistensielle spørsmål for å kartlegge oss selv. Fordi at vi går ofte med sånn lokk på følelsene våre, og så gjør vi det som omgivelsene forventer av oss, og litt sånn uten å kjenne på det som ligger under det lokket. Så jeg tror at man kan gjøre liksom enkle øvelser om morgenen, for eksempel, og så stille seg selv disse spørsmålene, altså hvordan har jeg det egentlig i dag? Hvordan føles dette? Bruk noen minutter på det. Hvordan føles dette? Og hvis, det er bra, hvis man har det bra, så må man stille noen oppfølgingsspørsmål, så må man spørre, ja, men hva er grunnen til det? Er det fordi at akkurat det TV-programmet God Morgen Norge der, de har et eller annet sånn, det var noe fin tematikk, et eller annet sånn. Ok, så må man finne ut av de tingene, og så må man dyrke de tingene litt mer. Så kanskje det er lurt å gjøre det sånn. Kanskje var det den kaffen som ble tatt på akkurat rett tidspunkt den dagen. Så kanskje det kan være lurt å etablere en eller annen form for rutiner, for det vet jeg at det var bra. Vice versa, hvis det er sånn at, nei, da føler jeg meg ordentlig shit, jeg føler meg ordentlig dårlig. Og så stille spørsmål, men hva kan være grunnen til det? Hva er det som skjer inni meg nå? Er det for mye stress på jobb? Er det noe drama i vennegjengen? Er det noe, sant? Og de spørsmålene der, vi er rause, og vi stiller gjerne de spørsmålene til våre medpasienter, eller medmennesker. Men vi stiller det veldig sjeldent til oss selv. For vi er litt engstelige for hva som beveger seg under der. Men det som du sier, at man blir jo bedre på å kjenne igjen når man får noen verktøy gjennom en sånn tøff periode da, men så er det noen ting, jeg føler for eksempel stress, altså det negative stresset, dårlig samvittighet, det er noe sånn triggere som man lærer seg å i hvert fall prøve å unngå. Og også andre ting som man blir mer bevisst på, som for eksempel søvn, kost. Du hadde jo for eksempel hjelp av å gå ut i natur,
Og det, jeg så jo et program på NRK hvor de sa, da forsket de på det, og den medisinske effekten av å gå ut i naturen, og de sa de kunne ha opp til en måneds effekt på syken. Og da tenker jeg, herlig da, jeg må bli flinkere til å gå oftere, når det har jo veldig god effekt. Så ja, man blir, og man blir så oppspatt at dette her vil jeg ikke inn i igjen, så man vil prøve å leve sånn at man unngår det der verste. Absolutt, og jeg tror ikke det finnes noen grenser for hva vi kan tukle med i fredstid. For dette, i fredstid, når vi har overskudd av energi, det er da vi må gå inn og behandle oss selv. Mm. Jeg var veldig redd for å tukle med ting i fredstid, for jeg tenkte at, jamen, herregud, hvorfor skal jeg gå til samtalen og ha det bra? Jeg vil ikke risikere noen ting for at denne følelsen forsvinner. Så jeg hadde alltid den lykkefølelsen på veldig lang tid. Jeg visste at han ville gå over, og derfor ville jeg ikke gå inn og tukle med han. Men i ettertid så har jeg skjønt at det er da jeg må fore på, og det er jo de dagene hvor jeg føler meg virkelig bra, det er jo de dagene jeg må gå rundt strendene i Furulund i Mandal. Ja, ikke sant? Gjennom to ganger om dagen. Ja, viktig. Ikke vente til jeg blir dårlig. Du har jo så mye gode refleksjoner og rundt disse her temaene, så jeg tenker jeg må bare få kjøpt denne boka di. Det må du gjøre. Jeg synes han ble nok så fin også. Ja, ikke sant? Så superfin ut. Er det der på bildet? Det er med på bildet, både foran og bak. Det er en kamerat av meg som jeg jobber sammen med, som har tatt det med sin iPhone. Åja, iPhone-bild. Ja, men det var jo kjempefint. Jeg er veldig fornøyd med iPhone-bild. Ja, så jeg tenker det kan være viktig for alle. Som du sier, så mange kommer til å komme innom med depresjon eller angst i løpet av livet, og i det minste, jeg tror nok nesten alle kjenner noen, eller noen de er glad i, som kommer til å oppleve dette, og da er det jo fint å kunne ha denne lille innsikten. Og ja, jeg har lært litt om det, så jeg må bare si tusen, tusen takk for en kjempefin samtale, Endre. Også, ja, takk i like måte, det var veldig hyggelig. Ja, det var det. Og så håper jeg dere andre snakker om tingene. Jeg tror det er så viktig, jeg har fått kjent selv hvor utrolig viktig det er å være åpen med nærmeste, eller lege, eller hvem behandlere du er innom med, og bare få ut alt du tenker, for det kan fort, jeg kan i hvert fall fort tenke at det kan være belastende for de du snakker til, og at de kan kanskje, at det kan bli for mye, men jeg har alligevel følt at det er en sånn der, noe må gjøre for å overleve, altså at det er så viktig å få det ut. Og det er garantert mer belastende for omgivelsene, og ikke videre. Ja. Eller å måtte se på at du bare er helt der nede, uten å ville liksom gjøre noe. Ja. Og veldig, veldig ofte så holder det jo egentlig at folk vet. Så, det er en veldig trøst for meg at jeg vet at folk vet. Ja. Så allerede der så har man også gått i gang, og så må man være ærlig med seg selv. Det er sant. Så kan man jo ringe disse hjelpetelefonene, mental helse og Kirkens SOS og disse også, hvis man vil snakke med noen anonyme, for eksempel. Så det er jo noen der man kan snakke med, eller skrive som vi gjør. Folk har sine forskjellige kanaler, eller ventilasjonskanaler, eller hva du skal si, for å få ut litt steam. Ja. Jeg tror det er viktig. Men da ønsker jeg bare lykke til med boka og diverse samtaler du skal ha rundt forbi på Sørlandet. Og sier tusen takk for praten, André. Takk skal du ha. Ha det fint videre. God helg. God helg.